I de store nettstudiene eller MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold som ligger nesten alt eller alt pensum inne i læringsplattformen Canvas. Av og til kan det være litt vanskelig å komme tilbake til det stedet der du avsluttet å studere sist, en slags bokmerke som vi har lagt inn i en bok. Hvordan gjør du dette i et Canvas-kurs på Høgskolen i Østfold? Det skal jeg vise deg i denne videoen. Aller først så er det sånn at pensumet ligger jo inne i Canvas, og for å få oversikt over innholdet så går du bort til venstre på skjermen og trykker på moduler. Når du trykker på moduler så har du muligheten til å kollapse alle, det vil si at du pakker alle sammen, og du kan trykke på denne lille pilen her borte for å åpne en modul. Legg nå merke til borte til høyre på skjermen når jeg jobber meg nedover. Så vil dere se at noen har grønne haker, mens noen har rundinger. Og denne rundingen viser en side som jeg enda ikke har markert som studert ferdig. For å gjøre det så går du inn på selve siden ved å klikke på linken i moduloversikten, leser innholdet, ser videoer, gjør oppgaver, og når du ferdig med å studere den siden så merk som ferdig. Dette ikke noe du må gjøre, dette gjør du for din egen del hvis du vil ha en progresjonsbar som viser hvor langt du har kommet i studiet. Og sånn jobber du deg gjennom studiet. Dette et eksempel fra studiet IKT-MOOC, men dette gjelder alle studiene våre som har MOOC læringsdesign. Så du går inn og trykker merk som ferdig og trykker neste. Og når du ute av Canvas, kommer inn neste gang, så går du opp til venstre på moduler. Og så kan du bla deg nedover etter du har åpnet modulinnholdet, og så ser du hvilken som mangler og hvilken som ikke mangler. Her har du et eksempel med at en oppgave skal leveres. Da står det en rød minus, og det betyr at du har ikke levert inn denne oppgaven enda. Det betyr ikke at den godkjent, men det betyr at du ikke har levert den enda. Nå jeg inne i en oppgave, jeg trykker på start oppgave, går og velger fil jeg ønsker å levere. Klikker på fila, velger åpne, og så det veldig viktig at når du har gjort dette, så må du også huske på lever oppgave. Nå skal jeg ha lest og levert alle oppgaver i denne modulen. Da går jeg på moduler, og da vil du også se øverst på den grå linja med modulnavnet helt til høyre, så har du også fått en grønn hake som viser at du ferdig med alt læringsinnhold i denne modulen. Når du nå går inn på moduler i menyen i Canvas og ekspanderer for eksempel en modul her, og så går jeg inn på en side. Som du sikkert vet, så har vi en innholdsfortegnelse borte til høyre, der du raskt kan gå til alle sidene i en modul. Det som du nå ser skiller seg at alt du har markert som ferdig, blir nå grønt som ferdig. La oss se hvordan dette ser ut på en modul der vi enda ikke har gått inn og markert alt som ferdig. Jeg går inn på modulen min her og går inn på en side. Her det noen sider jeg har fullført. De kommer nå opp som grønne, som du ser her. Mens de andre jeg ikke har markert som ferdig enda, de kommer opp som grå. Men jeg kan fremdeles gå inn her, gå inn på en side, merke som ferdig. Og du vil se at nå blir siden grønn i innholdsfortegnelsen vår, på en måte oversikten over sidene som ligger borte til høyre. På den måten kan det være ganske greit å komme seg tilbake til det stedet der du skal fortsette å studere, også i menyen til høyre. I våre nettstudier det ofte mange oppgaver som du skal levere i løpet av semesteret, og det ofte fortløpende vurdering. Du kan gå bort på knappen som heter vurdering. Her kan du se hvor mange vurderinger det har vært siden du var inne sist. Her ser jeg at jeg har fått tre nye tilbakemeldinger. Trykker du inn på vurdering, så vil du få en oversikt over hva som godkjent og ikke godkjent. Her ser du at disse hakene som står betyr at oppgaven godkjent, og de neste oppgavene enda ikke godkjent. Du kan også se at du ofte får formative tilbakemeldinger, og da kan du klikke på denne tekstboksen for å se den kommentaren som du har fått av sensor for å kunne forbedre oppgaven din eller få ris og ros i forhold til din innlevering.
Jeg håper denne lille videoen kan hjelpe deg med å få litt mer oversikt over og kanskje litt mer struktur i hverdagen når du nettstudent hos oss på Høgskolen Østfold. Lykke til videre i studiet!